bygdetur. I dag skal vi bake julekaker med Jorid Vale. Kom, bli med! Jeg heter Jorid Vale, og jeg så heldig at jeg får lov å være museumsstyrer her på Evje bygdetur. Men nå har jeg lyst til å invitere deg inn i Elhuset, for jeg driver baker til jul. Og kanskje du har lyst til å hjelpe meg? Ja, det har jeg vel. Ja, vil jeg gjerne ha en bakerjente med meg. Da skal vi bake julekaker. Har du noen egne favoritter, eller? Jeg er veldig glad i pannekaker. De synes jeg er kjempegod. Men det passer bra. Ja. For det skal vi lage i dag. Og altså, kroppkaker er jo liksom noen av de tidlige kakene stekt i jern. Så skal vi også lage kroppkaker, Røra. Grønt. Så da tar vi opp jernet, tar cirka en spiseskjei, klapper det ned, og jeg pleier å faktisk trykke det litt ekstra, for jeg synes det er godt ut som blir veldig tynne, trykker litt ekstra ned her. Lov å lage rosettebakkelsrøra. Og den har jeg finnet i vårt norske kjøkken, som er da liksom mat, typisk norsk mat. Her må man være veldig forsiktig, da tar jeg gjerne ned, og ikke lenger ned enn opp til kanten. Altså hvis du tar over kanten, så får du den ikke av. Du ser akkurat til kanten der nå. Opp sånn. Rister litt av. Og så oppi her. Og nå begynner det å være veldig spennende, ser du? Og så gjør jeg litt sånn, under og under. Og der er den av. Og så må man være litt raske. Og så snur man rundt. Og den blir jo litt sånn standard i kjøleskapet, litt stiv. Så i den veien her er det smør selvfølgelig, meierismør og sukker, som jeg har rørt litt, sånn som jeg gjorde viste her, og så rørte det til det blir liksom krem. Hatt oppi 2 spiseskjer sirup, og så 2 teskjer natron, og 300 gram mjøl, så jeg må det være. Så det er forholdsvis lite mjøl den veien her. Thank you.
jul. God jul.